Henrik Ibsen ble født i Skien i 1828. Jeg kan godt huske at da jeg som gutt sto i Ibsenparken i Skien, ja, jeg er også født der, og så opp på den bredskuldrede bysten av denne mannen, så ante jeg ikke hvem han var. Verken min fødeby eller latinskolen hadde egentlig gitt meg noe kunnskap om det. Det minner meg om at det var en gymnasiast i Oslo, som like før han skulle ta artium, så var han og så på Brann på Nationaltheatret. Og en kollega av meg traff ham efterpå og sa, ja, det var vel ikke noe vanskelig for deg, du har vel hatt om Ibsen og Brann på skolen. Nei, er du gæren, sa han. Jeg trodde det handlet om en brannmann, jeg sa. Ibsens forfedre på farssiden, de hadde vært skippere i mer enn 200 år. Hans bestefar forliste med sin egen skute ved Hestnes utenfor Grimstad, hvor sønnen, et par manns aldre senere, skulle skrive diktet om Terjeviken. Og der heter det jo, han så en korvett i Hestnes sund at duve for bakkede seil. Gjesslingen kalles de blinde skjær litt østen for Homborsund. Der bryter det stygt i pålandsvær. På to fot vann er det grunn. Ja, det var bare et navnebrett og noen plankestubber som drev i land. Ibsens far het Knut Ibsen. Han giftet seg da i Skien med en ung pike som het Marken Altenburg, og med henne fikk han flere eiendommer, og han fikk et brennvinsbrenneri, og de fikk da sønnen Henrik. Faren gjorde det godt som handelsmann. Han gikk ikke til sjøs som sine forfedre. Han drev med import og eksport. Og han slo nok noe stort på. Men da Henrik var blitt 7 år gammel, så kom katastrofen. Det var blitt dårligere tider. Og farens eiendomme ble solgt vekk under ham for å dekke kreditorenes til gode havner. Familien Ibsen flyttet da ut fra Skien, ut på en gård som han hadde kjøpt som et landsted, Vennstøp, og der ble de da boende som leieboere på sin egen gård. Og der vokste da Ibsen opp, den unge Henrik. Han interesserte seg mest for lesning og tegning og maling. Han drev også et lite dukketeater der i bislaget på Vennstøp. Man kan se det der ennå. Og man sa at han var ganske god som tryllekunstner. Han kunne få en klokke, et lommeur, til å forsvinne fra den ene vestlommet og over i den andre uten at noen merket det. Men det som karakteriserte ham, det var at han var så innesluttet. Han gikk på skolen, på verksskolen ved Fossum Jernverk, som lå like i nærheten. Og det er vel derfra han hentet motivet til sitt store selvbiografiske dikt, som han skrev da han var 23 år gammel. Bergmannen, eller gruvearbeideren, vil vel vi si i dag. Det peker meget bestemt fremover i hans liv. Bergvegg brist med drønn og brak for mitt tunge hammerslag. Nedad må jeg veien bryte, til jeg hører malmen lyde. Dypt i fjellets øde natt vinker meg den rike skatt. Diamant og edelstene mellom gullets røde grene. Og i dypet er der fred. Fred fra ørk og evighet. Bryt meg veien tunge hammer til det dulktes hjertekammer. En gang satt som gutt jeg glad under himmelens stjernerad. Trådte vårens blomsterveie, hadde barnefred i eie. Men jeg
glemte dagens prakt i den midnatts mørke sjakt. Glemte liens sus og sange i min grubes tempelgange. Den gang først jeg steg herinn, tenkte jeg med skyldfritt sinn, dypets ånder skal meg råde livets endeløse gåde. Enn har ingen ånd meg lært hva meg tykkedes så sært. Enn er ingen stråle runnen som kan lyse opp fra grunnen. Har jeg feilet, fører ei frem til klarhet denne vei. Lyset blinder jo mitt øye hvis jeg søker i det høye. Nei, i dypet må jeg ned. Der er fred fra evighet. Bryt meg veien, tunge hammer, til det dulktes hjertekammer. Hammerslag på hammerslag, inntil livets siste dag. Ingen morgenstråle skinner, ingen håpets sol opprinner. Ja, dette skrev han da han var 23 år gammel. Men vi går tilbake da fra hans tid på skolen. Han sluttet der da han var 15 år gammel. Og han skulle da konfirmeres. Det skjedde i Gjerpen kirke, som ligger da litt utenfor Skien. Og til hans egen store skuffelse og farens enorme skuffelse ble Henrik stående som nummer 3 på kirkegulvet. Faren påsto at foreldrene til de to guttene som sto som nummer 1 og 2, der hadde foreldrene gitt presten hver sin fine kalvestek, og det hadde faren ikke råd til. Og på dette tidspunkt da, så måtte familien Ibsen flytte fra Vennstøp inn til Skien igjen, til et lite hus som ligger ovenfor havnen der på Snipetorp. Og de 8 årene som nu var gått, i den tiden de bodde på Vennstøp, det var et voldsom påkjenning for den unge gutten. De ble som et arr i ham som fulgte ham hele livet. Faren levet på tomme illusioner og sarkastiske utfall mot dem som var bedre stillet enn ham selv. Det er vel på mange måter et bilde av faren som Ibsen da kanskje har brukt som modell for skikkelsen Daniel Heire i De unges forbund. Han presenterer seg slik: kapitalist, forhenværende, rettere sagt, er gått fra det hele. Ja, jeg har ikke gått for litt, det må de døde og pine ikke tro. Men kjeltringstreker, ser de, knep og slikt nå. Når jeg bare får mine eldre prosesser og noen andre affærer fra hånden, så skal min sel den høyvelbårende herr Mikkel for en dag. Hva? Hvem den høyvelbårende herr Mikkel er? Jo, det skal jeg si dem. Det er kammerherre Bratsberg, det, min unge venn. Hva? I forretningssaker er vel kammerherren en hederlig mann? Sier de det, unge menneske? Nok sagt. For en snes år siden var jeg verd en tønne gull. Fikk stor formue til min far. Han var skipsreder og tjente ustyrtelige penger i lisenstiden. Han lot sine vindusposter og dørstolper forgylle. Da min far sto på sitt høyeste, gikk det nedad for den gamle kammerherre, den nuværendes far, forstår de. For han var også kammerherre. Penger, reduksjoner og uforsiktigheter gjorde at han måtte selge av jordegodset, og min far kjøpte og betalte. Nu, hva skjer? Jeg tiltrer arven, gjør forbedringer i tusentall, jeg lufter ut i skogene, en årrekke går, så kommer herr Urian, den nuværende kammerherre, og lar handelen gå om igjen. Noen små formaliteter var glemt, påstod han. Jeg befant meg den gang i en momentan pengeforlegenhet som efterhånden gikk over til å bli permanent. Ja, hvor langt rekker man vel nu til dags uten kapital? Nei, det var vel det som var vanskeligheten for den unge Henrik. Han ville nok helst blitt kunstmaler. Han hadde også tatt noe undervisning i det.
Men han måtte la denne drømmen fare. Han måtte jo tjene til livets opphold. Og det sies at han ønsket å bli lege, og der er kanskje forklaringen på at han tok arbeidet da, eller fikk det, hos apoteker Reimann i Grimstad som lærling der nede. Og den tredje juledag 1843 så seilte den unge Henrik fra fødebyen Skien med sluppen Lykkens prøve til Grimstad, hvor han ankom da 8 dager senere. Det tok litt tid den gangen.